Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn, med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til en serie som Learn lager sammen med skolen NKI om digitalisering, gründerskap og ledelse, spesielt i logistikkbransjen. Jeg er Silvia Seres, og vi kommer til å ha tre samtaler mellom da meg selv, Annelise Fredriksen fra NKI, og Carl Munthe-Kaas, som er en av gründerne bak ODA, tidligere kjent som Kolonial. Velkommen begge to. Tusen takk. Tusen takk for det. Da er dette her den første samtalen, og jeg skal ikke introdusere så forferdelig mye mer om serien, men jeg skal si at vi skal ha tre samtaler, som jeg nevnte, hvor vi kommer til å fokusere allermest på gründerskap i den første, allermest på logistikkbransjens digitalisering og bærekraft i nummer to, og allermest på hva Carl har lært om ledelse i det å bygge opp en stor bedrift, egentlig på relativt få år, fra helt null. Og før vi begynner med den første 15-minutteren vår, så har jeg lyst til å bare invitere dere begge to veldig kort til å introdusere dere. Så kanskje vi kan starte med Annelise, som er medvert med meg, og så går vi over til Carl. Og veldig kort, hvem er dere, og hvorfor brenner dere for både dette tema og livslang læring? Jeg heter Annelise Fredriksen, og jeg utviklingsleder for NKI, og har det strategiske ansvaret for hele vår portefølje, og brenner for dette, for det er en viktig del av vår utdanning. Og vi har lyst til å holde oss oppdatert og lære av spennende aktører, og derfor så lager vi den podcast-serien i laget dere. Så gøy. Carl? Jeg heter Carl Munthe-Kaas, jeg konsernsjef for ODA og medgründer, en av 10 opprinnelige gründere, som nå har bygget en av Norges største scale-ups og Norges første uavhengig enhjørning. Men jeg er jo med dette fordi jeg også mener det er viktig å få denne kunnskapen ut. Vi har vært gjennom en lang reise og har gjort oss noen læringer underveis, og det er jo flott hvis andre kan ta glede av de anekdotene. Carl, du er en kjendis, og det er flere av dere. Jeg har hørt på Jon Kåre Stene for ikke så veldig lenge siden snakke på Norsk Riksdottos innovasjonsdag, og det vi snakket om er viktigheten av plattformer, men at det starter ofte med et monetizable problem. Og dere gikk fra et monetizable problem med et barn som sitter og skriker i en sånn handlevogn i butikk, til altså Norges første enegjørning. Kan ikke du bare si hvor lang tid tok det, og hva betyr det å være en enegjørning? Ja, altså, for å ta det siste først. Altså, enegjørning er jo forstått, jeg håper å si det er bare et tall. Det er betegnelsen på et selskap som er verdsatt til mer enn en milliard dollar. Og så er det masse forskjellige definisjoner av det, men den mest vanlige er at man blir verdt det ganske fort, da, altså, så typisk under 10 år. Og helst da som et uavhengig selskap, altså ikke et datterselskap og andre selskap. Så vi er i hvert fall, det som er sikkert er at vi kvalifiserer som en enegjørning uansett hvilken definisjon du bruker. Men det har jo egentlig bare en symbolverdi. Det er vel en, det har jo også blitt mye flere enegjørninger siste, det er ca. 900 enegjørninger på verdensbasis. Men det er jo ikke så veldig mange egentlig, så det er jo noe vi er veldig stolte av å ha oppnådd da. Altså fra 0 til 1 milliard dollar? I selskapsverdi. Så vi hadde en verdsettelse nå i siste anslagsjon på 10,2 milliarder kroner. Og det har da skjedd. Det skjedde da 8 år etter vi ble stiftet. Men, jeg må avbryte deg et sekund, for jeg satt på en buss sammen med Vegard Vik, og det kan ikke ha vært så mye mer enn 8 år siden. Og da snakket han om at en gjeng med folk fra McKinsey blant annet har tenkt å starte en butikk, en sånn digital butikk, hjemmeleveranse og greier. Og dette var kjempekult, og jeg tenkte, ja, kjempekult, men lykke til i Norge med bensinpriser og geografi og sånt. Og så husker jeg at med jevne mellomrom, Carl, så har jeg snakket med mine finansvenner.
og de har regnet på det. Og de har regnet på det, veldig mange av dem, og de fikk ikke regnet det hjem. Og de var sikre på at ikke det kan funke, og så har dere motbevist dem. Og det litt det jeg har lyst til å snakke om. Ja, jeg blir jo litt sånn, når du sier regnet på det, så det ikke sant... Shit in, shit out, tenker jeg da. Når de vet jo ikke hvilke forutsetninger de skal legge inn i regnestykket sitt, så da, det er klart at da har ikke det, da har jo ikke det så veldig stor prediktiv kraft. Da. Men det er ikke noe tvil om, altså, det har vært nok av motforestillingen mot det, men jeg tror det som har vært viktig for oss da, når vi startet det, altså, hva var egentlig liksom, logikken bak det? Hvorfor gjorde vi dette? På tross av lønnskostnader eller bensinkostnader eller geografi eller hva man måtte ha liksom motforestillinger da. Så er det var egentlig to ting som var viktige. Du var litt inne på det, ikke sant? Det ene er dette skrikende barnet da. Symbol på, ikke sant, et kundebehov, ikke sant? Så grunnleggende så vil ikke folk egentlig gå i butikk. Altså det å handle mat er ikke det beste man vet. Og det er det man snakker ikke egentlig om butikkturen er noe man absolutt ikke vil gjøre, eller man spør seg spørsmål, er det det du helst har lyst til å gjøre? Fordi vi gjør jo at du slipper, og da kan du bruke den tiden på det du liker å gjøre best. Så selv om kanskje handleturen ikke er katastrofe for veldig mange, så er det veldig, veldig sjeldent at det er noe man gjør bare for moro skyld. Og da er på en måte vårt poeng at, og det trenger man ikke, ikke sant? Fordi, for da kommer vi på andre poenget, altså det første er, det er et stort markedsbehov, dagligvarer er 200 milliarder marked bare i Norge, og folk har egentlig lyst til å gå i butikk. Punkt to, du trenger ikke det. Og grunnen til det er jo en teknologiendring. Og det synes jeg er liksom interessant da, fra et liksom, gründerperspektiv, siden den første boken nå handler om på en måte gründerskap, så er det egentlig, gründerskap i mine øyne handler egentlig om nettopp de to tingene. En, er det et big liksom, problem to solve? Og to, har teknologi endret forutsetninger i den bransjen? Og for å illustrere eksempel med det siste da, så må jeg huske at alle industrier har en verdikjede som er bygget opp på sett av forutsetninger, og de fleste industrier, på sett på de forutsetningene de har, er ganske effektive. For eksempel dagligvarebransjen er en relativt effektiv verdikjede hvis du tar som utgangspunkt at du må møte kunden. Ikke sant? For det er forutsetningene som har ligget bak marked i mange tusen år. Ikke sant? At du vet ikke helt hva kunden vil ha før du på en måte presenterer varene til kunden, typisk et eller annet fysisk sted. Og da må du møte dem. Og hvis du da tar utgangspunkt i det, at du må møte kunden et sted, så må du da ha en eller annen form for butikk, en slags kombinert showroom og lager. Og så må du bygge hele verdikjeden oppover basert på det. Altså produsenter som da sender varen sin til grossister, som igjen ompakketerer det og sender det ut til masse butikker. Og det er supermarkedsmodellen som vi har i dag. Og så ender du en forutsetning at med bare digital fremvekst, da, og ikke bare liksom, internett, men altså bredbånd og smarttelefoner, altså det var ikke mulig å gjøre dette på slutten av 90-tallet, for da lastet sidene for tregt, så det har ikke vært mulig egentlig å lage en brukervennlig løsning for dagligvarene på nett, før si etter 2008-2009 liksom. Men når det var på plass da, så har du da en teknologi som har endret en forutsetning, nå trenger du ikke å møte kunden lenger. I stedet så kan du ha en digital showroom hvor du da får vite akkurat hva hver enkelt kunde du skal selge til ønsker. Og med den informasjonen så er det egentlig helt innlysende at du må lage en annen verdikjede. Hvorfor sender du ut via en grossistlager til masse butikker hvis du vet hva hver kunde vil ha? Jo, da tar du i stedet og lager et plukklager, der hvor det tidligere var et grossistlager, og så sender du varen direkte fra produsenter, og så deler du det inn i kundebestillinger så tidlig i verdikjeden som mulig. Og der ligger på en måte kjernen til det gründerskapet og det Oda nå har blitt, var det at en startup er bare en organisasjon som er designet for å nettopp utvikle den type teknologi og utvikle den type verdikjede. Du trenger ikke med andre ord å vite, vi visste jo ikke i 2013 nøyaktig hvordan vi skulle plukke varene våre på lageret som vi gjør nå i 2021. Poenget var at, og min bakgrunn kommer fra egentlig industri, og Jeg så den virkelig forenklet veldig da. Jeg så bare at det var et enormt potensial, og så var det helt klart mulig å industrialisere den prosessen, og så er det så enkelt som at det finnes ikke en industriprosess i dag som ikke er dobbelt så effektiv som den var bare for kanskje 10 år siden. Jeg må bryte ned, for nå er det veldig mange gode pedagogiske poeng, og så skal Annelise få lov til å komme inn med noen spørsmål også fra sitt studentperspektiv da.
Men Carl, det jeg hører deg si at dere så at det kommer til å være mulighet til å gjøre flere elementer i arbeidet rundt dagligvarebransjen og tilhørende logistikk mye mer effektivt gjennom teknologi. Det ene var dette med showroom, ikke sant? Hvor det ble digital, altså digital butikk i mobiltelefonen din ble etter hvert ganske attraktiv, særlig når dere kommer med pakker rundt oppskrifter, så alt dette med matkasser og så videre, ikke sant? Så dere mulighet for personalisering og personlig tilpassning på stor skala, og så dere både mulighet for distribusjon, innkjøpsordninger og ikke minst dette med logistikk. Og jeg tror dere innoverte på flere steder i denne verdikjeden til dere fant en optimal posisjon for dere. Og jeg husker at det er ikke så mange år siden vi snakket sammen hvor dere snakket om at dere skal ha verdens beste logistikk, altså digitale logistikkløsning og kunstig intelligens på logistikk og sånt. Og så tenkte jeg, men altså dere har kommet veldig langt med det. Så dette her med å se mulighetene og så være veldig flink til å drille seg ned til det man faktisk blir best i verden på. Det har vært en prosess, ikke sånn at dere hadde den planen fra 2008? Nei, eller? 2013 var det, vi startet jo 2013, så 8 år siden. Men nei, altså, det viktige er at man er trygg på at det er mulig. Ikke nøyaktig hvordan man skal gjøre det. Og det var jo ganske tidlig at vi, altså helt i starten, så var det sånn som jeg sa på det nivået, ikke sant? Bare at la oss industrialisere den prosessen, da kommer vi til å gjøre det mer effektivt enn det man er klar over. Altså, det er derfor jeg liksom spøker litt med disse finansvennene dine da. Fordi, ikke sant, hva putter du inn? Hva slags effektivitetsnivåer er det du forutsetter, ikke sant? Og når man ikke har bygget systemet, så kan man per definisjon ikke vite hvor effektivt det kan bli. Men vi var likevel sikre på at vi kunne jo se på en måte prosessen bryte ned og si litt sånn, litt teoretisk da, men hvor effektivt bør det være mulig å gjøre det? Og det er liksom tilbake til liksom gründerskap da, ikke sant? Det er jo egentlig det de første par årene i Odas livssykkel dreide seg om. Det var å bevise noen forutsetninger i modellen, slik at vi kunne ta inn mer kapital på høyere verdsettelser, fordi det var ikke noe tvil om at det kom til å koste veldig mye å bygge dette systemet. Sant? Det har tatt oss 8 år, vi har investert rundt 1 milliard så langt. Det er ikke noe problem i seg selv, ikke noe bedrifts... Altså når selskapsverdien er 10 milliarder, så er det selvfølgelig helt greit å investere 1 milliard i noe som blir verdt 10. Selv om det er jo ofte noe som, jeg tror sånn i pressen og sånt, så fokuserer man på en måte bare på den investeringssiden, men man må jo se på det i forhold til verdisiden. Da. Men du har jo den verdien tidlig. Mm. Du har jo veldig mye interessant, og jeg setter jo brein med mange spørsmål for studentene våre. Så på en måte så sier du at det er viktig at dere vet at det er mulig før man starter, men ikke nødvendigvis hvordan det skal gjennomføres. Mm. Og det er jo litt det der med risikovilje og hvor mye kan du tørre å satse før du har fasiten klar. Så hva er ditt beste råd til våre gründer og studenter som har lyst til å komme i gang og som på en måte ikke helt vet om de tør å satse? Nei, altså, du må nok nesten bare tørre å satse. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal på en måte gi folk mot sånn sett, men du kan si, du kan jo redusere risikoen da, ikke sant? Og det er jo en grunn til at i den aller første investeringen vi gjorde, så var vi verdsatt til 12 millioner kroner, og nå er vi verdsatt til 10 milliarder. De som investerte i den første runden, de har fått 250 ganger pengene sine. Så investerte du 200 000 i 2013, så har du 50 millioner nå. Det illustrerer jo den risikoen som lå i caset, ikke sant? Det er det man må på en måte forstå, tror jeg, i gründerskap, at det er jo potensialet, og så er det en sannsynlighet for å oppnå det, og jo mer sannsynlig du gjør det, jo høyere på en måte verdi for bedriften, og verdi har, mange tenker på det, ja, da, liksom, hvor mye du har på bankkonto, eller hvor mye du, når er du kapitalstopp 400, men egentlig så handler hver selskapsverdi om hvor dyr kapital er for bedriften din. Som andre ord, jo mer større verdi selskapet ditt har, jo billigere får du tak i kapital. Og det er det som er viktig, for skal du bygge noe stort, så må du ha mye kapital. Så det er jo å få tilgang til det, og det er jo fra Lean Startup
sånt da, som en bok av Eric Ries i 2012, vel, tror jeg den kom ut. Den fokuserte jo mye på, ikke sant, hva er det du, hva er den, at han, din mener jo nesten egentlig at man kan koke ned gründerskap til å dreie seg om kunsten i å bevise antakelser billigst mulig. Og det man mener med det, ikke sant, det er for eksempel for vår del, prøv å ta noen konkrete eksempler, hvis du skal prøve å finne ut hvor effektivt kan du plukke varer. Ja, altså hvis du da gjør noen tester da, sier at ja, du tar en person med en tralle, du tar tiden på hvor lang tid tar det å putte varer oppi, skanne dem, gå med tralla, hvordan vil det kunne bli mindre tid hvis man fjerner trallegåingen og automatiserer det på et eller annet vis? Altså da begynner du å få liksom, ganske konkrete fakta da, som kan si at jo, på skala så kan du plukke, sånn som du var litt inne på, Sylvia, altså verdens mest, vi er nå verdens mest effektive lageroperasjon, vi plukker over 200 varer i timen, og ikke, altså vår plukkastighet er flere hundre varer i timen, altså hvor fort en plukker. Men det som egentlig spiller en rolle er hvor mye varer du plukker per arbeidstime du putter inn i lageret totalt, altså som inkluderer da en masse prosesser, både incoming og påfyll og plukk og så videre. Det tallet der, ikke sant, det er koken et tall. Og hvis den er 212, som den er i vårt tilfelle, eller til og med litt høyere enn det, så betyr det at hvis du plukker 2 millioner varer på en uke, så bruker du 10 000 arbeidstimer. Hvis derimot det tallet er 100, så må du bruke 20 000 arbeidstimer i uka for å gjøre den samme jobben. Det er jo en enorm forskjell da, i dette liksom business case ditt, og det er egentlig det handler om at du lager et business case, og så prøver du å bevise elementene i det business case, og jo nærmere og bedre måte, bevis du har på det, jo mer sannsynlig gjør du suksess, og da henter mer kapital, og så baller det på seg, og så beviser man mer og mer, til slutt så er du der da. Så bra. Det viktigste de må huske på er altså et godt business case. Ja, et godt business case, og så finne ut i det business case, hva er det som er mest usikkert? Hva er det man egentlig er? Og det bør du være selv også, som gründer, ikke bare hva du skal presentere til investorer, men hva er det du mener er viktigst å finne ut av? Og når du har identifisert det som er på en måte kritiske punkter i forretningsplanen din, så kan du gå litt mer målrettet inn og se, for det er ikke sikkert du trenger å bygge hele bedriften for å bevise det punktet. Du kan gjøre det med et eksperiment, og du kan gjøre det, det både går på logistikk og produksjon, men du kan også gjøre det mot kunde, ikke sant? Altså at du gjør ting veldig manuelt, da, men du tilbyr kunden et verdiforslag da, basert på hva du tror du kommer til å få til i fremtiden, og så gjør du heller ting manuelt og mye dyrere og taper penger da, på kort sikt, men du får bevist om kundene vil ha det. Det er du, altså vanligvis så er jo det største problemet i gründerskap, såkalt product market fit, vil markedet ha produktet. Det var egentlig ikke vårt største problem. For oss så visste man at kunder ville ha det, var andre land som hadde dagligvarer på nett som var mer utbredt. For oss så dreide det seg om hvor effektivt ville det være mulig å få dette til, da. Og hvordan skulle vi bygge et selskap som leverte på det. Jeg har bare lyst til å legge på to ting. Det ene, Carl, dette med hvordan skal man regne på grunnleggende nye prosjekter og produkter. Mm. Problemet er at vi regner alltid med type kostnadsbase og effektiviteter som vi kjenner fra før av. Og jeg tror at folk har veldig vanskelig for å tro på noe som de ikke har bygget selv. Ikke sant? Og så får du alltid spørsmålet, ja, men hvordan får du konvertert kunden, og når kommer kunden, og når kommer markedet? Og både du og for eksempel vi i Learn, vi driver og bygger et nytt marked. Vi driver og flytter kundene fra noe som vi har i dag til noe som vi mener er bedre, og vi tror på det fordi vi bygger det. Men det er utrolig vanskelig for folk som er vant til å skalere linjært fra noe som er godt etablert, og bare liksom se vekst i det, til å forstå den type opsjonell, fremtidsrettet beregning da, på hva selskapet egentlig kommer til å være verdt. Det er det ene, og det andre som jeg har lyst til å legge til, ditt svar til forhold til gründerskap. Hvor finner man mot det? Min erfaring er at man må være besatt av problemet. Altså, jeg tror dere var litt besatt av dette problemet med digitalisering av dagligvarebransjen. Og når man ikke kan legge det fra seg, så kommer man til å finne en god løsning på det, og så kommer businessmodellen etter hvert med det også. Så dere fant ut at det var disse 10 000 eller 20 000 timer med plukking og så videre, ikke sant? Arbeidstimer. Det kommer hvis du virkelig er besatt av problemet. Ja, det er akkurat det, ikke sant? Men det tror jeg en læring der da. Man må jo ikke spørre finansfolk hvordan man tror en prosess kan forbedres, så du spør operasjonsfolk hvordan en prosess forbedres. Altså hvis du
det som virker liksom utenkelig for en person, ikke bare, nå skal jeg bare henge ut finansfolk da, men for en slags journalist, altså vi har blitt som skutt ned av journalister også, ikke sant? Eller dagligvareeksperter eller hva det nå måtte være liksom. Det alle sammen gjør nettopp det du inne på, Sylvia, at de ser tilbake i tid, hvor effektivt har folk gjort dette tidligere, ikke sant? Eller de klarer ikke å se for seg da, ikke sant? Hvor effektivt det mulig. Men hvis du spør en person som har jobbet i bilindustri for eksempel, du spør dem om ja, hvor, hvis jeg har en vilk som helst prosess, og jeg har UPH da, jeg brukte dette tallet, så units per hour, ikke sant? 200 UPH, da får du 10 000 arbeidsgiver på 2 millioner plukk. Hvis du sier at den UPH-en, ja, den UPH-en, den er 70 den. Men du bare spør en operasjonsperson, bare gjennom kontinuerlig forbedring og teknologiutvikling og så videre, hva tror du man har gjort, fått et sånt tall opp på om 5 år? Så vil jo de bare si at nei, det er omtrent som Moore's law, ikke sant? Det er jo ikke en fysisk lov det, men datakraften dobler seg hvert annet år eller derfor. Så samme måte er det i veldig mange industriprosesser, at menneskelig ingenuity da, så smarte mennesker, de vil klare å finne løsninger som gjør ting smarte og smarte. Det er jo det som var på en måte vårt veddemål, og du kan si at det virker kanskje helt søkt å bare anta det, men hvis du er opptatt, man skal snakke om å se tilbake, ja, se tilbake og se på det dynamisk perspektiv, så er det ingenting som ikke er blitt mer effektivt. Se på solcellepaneler nå, for eksempel, ikke sant? Altså, ideen til Otovo kunne liksom være latterlig for noen år siden, men så så jo bare Andreas Thorsheim at jo, men denne kurven, den går sånn, og den kommer sikkert å fortsette å gå sånn, og det er vårt, og da må spørsmålet, hvis du spør en gambler da, ved da, ut pengene dine, tror du den utviklingen kommer til å fortsette og bli mer effektiv, eller tror du den kommer til å stoppe nå? Det er veldig få som hadde turt å vedde mot det, nemlig, så det er egentlig bare at du tar de to tingene sammen, så ja, men da tar du konsekvensen av det da. Sant? Og da, og vi tok konsekvensen av det. Vi tenkte at ja, men det er det vi tror på, og vi har grunn til, vi hadde masse teoretiske utledninger på at det var et sånt potensial, og da, det gir deg den, kanskje den tilliten da, til at du kan tenke at her bør vi sette igjen. Så bra. Jeg har et siste spørsmål jeg setter å brenne med. Og du har reflektert litt innledningsvis om at teknologi og ny digitalisering er på en måte det som skaper innovasjon for å dekke kundens behov eller nye behov hos kunden. Hvis man setter med en gründer i magen, vil du dele med oss hvilke kundebehov du nå ser som morgendagens teknologi kanskje kan løse? Jeg må innrømme at jeg får det spørsmålet noen ganger, fordi Oda har blitt bra, jeg grunnet til også nabobil som vi solgte, og som var veldig, veldig kutt da. Men det er de ideene jeg har hatt, egentlig. Jeg har hatt to veldig bra ideer. så jeg har ikke så veldig mange. Det er ikke sånn at, og for helt ærlig, så jeg bruker ikke så mye tid på det. Jeg er på en måte ikke en sånn gründer, jeg er litt forskjellig på det der. Det er noen som har liksom en 3-5 års perspektiv, og så etter 3 år så er de allerede i ferd med å tenke ut hva er det neste ideen. Jeg er ikke sånn egentlig, jeg er mer sånn industrialist. Jeg. Så for meg så var det bare, det var jo ikke egentlig, det var det potensialet som lå i å lage en ny infrastruktur og en ny industri, basert på disse nye teknologiske forutsetningene, og det som måtte appellerte til meg å bygge en stor bedrift. Så selv om jeg har to startups under beltet, sånn sett, så jeg tror mange da tenker man at han er en sånn startup-fyr, og det er sikkert en ny idé snart. Og når jeg fikk ny Norge-sjef nå nettopp, så var det som skiftet ringte meg 7:30 om morgenen og var sånn, ja, hva skal du gjøre nå, liksom? Fordi de bare antok at jeg var liksom seriegründer og egentlig bare ventet på liksom neste. Men det er jeg ikke. Så jeg bruker all min tid på å tenke på hvordan dagligvarer på nett kan gjøres mer effektivt, og hvordan vi kan ekspandere det raskere til flere land. Så jeg har ikke noen god idé til det. Gull ideen, men må de klekke ut selv, er det du sier? Ja, de gjør det, ja. Og vi kommer tilbake til kanskje noe av det andre du tenker på nå. Det ene er dette med digitalisering og bærekraft i logistikkbransjen for øvrig. Men ja. Jeg tror, Carl, at du har mer enn nok å lære og jobbe videre med jo større denne bedriften din blir. Jo flere ledelses- og strukturelle utfordringer og muligheter som oppstår. Ikke sant? Og det er på en måte et fag i seg selv det også. Ja, altså nå nå, det er jo kontinuerlig utvikling. Det lageret vi har på Lørenskog nå bygger vi et nytt lager i Lier, og vi bygger et nytt lager i Helsinki, og vi bygger flere lager i Tyskland. Altså,
det der kommer bare til, nå er det bare en maskin som går, ikke sant? Og det er jo ikke, det er jo ikke, selv om jeg elsker jo fortsatt, det er fortsatt det jeg liker best å gjøre, da, er jo å liksom se på den logistikkjeden og brainstorme på liksom automasjonsløsninger og sånn, men dessverre så er det jo mindre og mindre av tiden min som går til det, og mer til ledelse generelt, og investor samtaler og alt det der, da. Men nå, ikke sant, så nå de smarte løsningene som underbygger vår effektivitet og underbygger vår forretningsmodell, de drives av andre personer egentlig, først og fremst, og har gjort det i flere år allerede. Det som er det krukset for oss nå, da, det var at det har jo gått over all forventning på en måte. Altså, jeg snakket om at vi hadde disse synspunktene på hvordan ting kom til å gå, men det ga oss grunn til å tenke at dette her kommer til å bli en bra bedrift i Norge. Og så gikk jo den utviklingen såpass bra at når vi særlig implementerte den liksom neste generasjons lagerløsningen som vi har i dag, da, som ble implementert i 2018 og 2019 egentlig, i løpet av den tiden der, så vi at da slo vi jo verdensrekorden, da, ikke sant, i effektivitet, for det er en veldig enkel måte å måle det på. Og dette var dette UPH-tallet. Når vi så at det var, ikke sant, 30% høyere enn det høyeste som noen bedrift noen gang hadde rapportert, og den andre bedriften som var nest mest effektiv, det var et selskap som Ocado, som har en selskapsverdi på 150 milliarder, fordi de selger sin teknologi, da, som skal gi dem den effektiviteten de hadde. Og så vi at vår teknologi var vesentlig mer effektiv enn det. Da skjønte vi jo at dette her må vi jo ekspandere. Så det er jo nå liksom name of the game nå, da, det er at det med dagligvarer på nett, nå er det 12% av markedet i Storbritannia, mens mesteparten av Europa, inkludert Norge, ligger på rundt 2%. Bare dagligvaremarkedet i de nordiske landene og Tyskland, for eksempel, er til sammen cirka 3500 milliarder kroner stort. Så 10% av det, minst, skal over på nett i løpet av de neste 5-10 årene, kanskje opp mot 20%. Da snakker vi en nettmarked da, på rundt 350-700 milliarder. Det vil kreve noe sånt som ja, rundt 200 sånne lagre som vi har på Lørenskog. Så det markedet er bare vanvittig svært. Akkurat nå så er vi de eneste som vet hvordan man skal bygge sånne lagre veldig effektivt. Så det er liksom, så selskapet forandrer seg jo, ikke sant? Og mitt fokus forandrer seg, altså fra å på en måte bevise ting da for 7-8 år siden, til å på en måte rulle det ut og skalere opp for et par år siden i Norge, og nå med en bevist forretningsmodell med lønnsomhet i Norge, til tross for at vi faktisk er på lavprisnivå. Altså, det er jo ikke noe vi trengte å være. Vi kunne jo lagt oss på menypriser, men vi har lagt oss på Rema-priser. Det er et 10-15% forskjell, ikke sant, mellom det. Og likevel selv på Rema-nivå så klarer vi å være såpass lønnsomme. Det er på en måte, det var det Prosus og Softbank for eksempel var ute etter, og det har da på en måte tatt oss inn i neste fase nå da, som det er som internasjonal person. Vi kommer tilbake til det i vår neste samtale, ja. Sånn i forhold til tiden. Så vi stopper nå, og så kommer vi tilbake om noen minutter til neste samtale. Takk. Du har nå lyttet til en podcast fra Learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet, learn.university.